Har du aldri sett disse høyttalerne før? De er veldig spesielle. De er laget av Geir Fredriksen, som er kjent for Auditon og Audio Insight. Det er langt unna, vi må dra helt til Brønnøysund, men vi tror turen er verdt det. Husk å abonnere og trykk like på vår kanal, slik at vi kan dra på flere turer som dette. Odd Harry har et av de råeste anleggene jeg har sett noensinne. Men først skal vi opp i andre etasje og se på treningsanlegget til kona. Jeg bruker egentlig når jeg trener her oppe her på loftet. Som hva heter det? Michael Jackson. Hvordan synes du det er å ha hifi-anlegg her da? Jeg synes det var kjempebra da. Det er bra lyd på den og høyttaler her, ikke sant? Så jeg koser meg. Spiller musikk, sånn dansemusikk, for jeg liker å danse. Er det ditt anlegg? Det er Boris anlegg. Han sier det er mitt anlegg. Det er Boris anlegg. Det er hennes anlegg. Det er mitt anlegg. For du har anlegget nede? Ja. Ja. Han er veldig bra anlegg. Og hun liker ikke å bruke det når jeg er på jobb, reise. For hun er redd for å bruke plattespiller blant annet. Så det her er hennes anlegg. Men fortell litt om anlegget her. Ja, jeg kan jo begynne med høyttaleren her da, som var en prototype som Geir Fredriksen fra Audio Insight laget. Og de var ikke helt ferdig med blant annet manglet føtter og sånn, når jeg fikk se dem første gang hjemme til han. Og da avtalte jeg å kjøpe dem, og han setter dem ihop. Og så er de jo litt spesielt. Jeg har den buen her. Så du må sette ganske riktig plassert for å få utnytte av den da. Og da sa han Geir at det her er som å høre på å kjøre Formel 1 når det gjelder lyd. Og da sa jeg til henne at da kan vi kalle dem for F1. Så navnet på dem nå er Audio Insight F1, når de var ferdigstilt. Subbene her er KEF R400. Det er 4 stykker. Er det nødvendig med det? Du kan klare det med 2, men 4 spiller bedre. Det gjør det. Du kan godt ha hatt flere også, men da tror jeg heller vil ha gått til basstårn. Det er jo også en del andre ting her. Dette er en Dynamic Precision 6,3. Ja, jeg har hatt Dynamic Precision helt siden på 90-tallet, men den her kjøpte jeg faktisk brukt for en 7-8 år siden. Og så har du Theta Data Basic 2 drivverk. Og så har du da topping Netti SE DAC og topping Netti med preamplifier. Topping er liksom et merke som gir mye valuta for pengene, har jeg hørt. Ja, helt enig. Jeg har faktisk kjøpt et sett til, som vi skal sende til Filippinene og til et anlegg vi har der. Ja, her er pappaanlegget, eller mannanlegget, eller herreanlegget. Ja, kan vi kalle det. Hva er det vi har her? Ja, vi kan jo begynne med bassene først da. Audio Insight custom-laget som vi kaller for Hyperion, med 8-tom element fra Scanspeak. Og så har vi hoveddetalerne da, som er og dipol, som vi har oppe, men med båndelement, fulltoneelement, eller så spiller ned til ca. 100 Hz, og så bånddiskant. Og til å drive bassene så har vi separate forsterkere her, en forsterker på hver side, og det er monoforsterker med 2 kanaler. Og kanal A og B, kanal A for de 4 første, og kanal B for de 4 på topp. Og de har 4 element, har 2250 watt hver til rådighet. De linjekildehøyttalerne her, det er helt spesielle. Finnes det noen andre i Norge? Nei. De er laget på bestilling fra meg til Geir Fredriksen, og det er de eneste han har bygd. Og litt spesielt at du ikke har baffel, sånn som de oppe, men at du har liksom strekt plata bakover, og de er åpne i bak. Så samme prinsippet, men litt annet design. Hvordan ble du kjent med Geir Fredriksen? Fordi at du må jo tydeligvis kjenne han hvis du skal få han til å lage høyttalere. Ja, nei, jeg ble kjent med han rundt 1991.
Da spiller jeg på noen høyttaler som han lager som heter for Multicell, så kanskje noen kjenner. Og jeg var hjemme til han da, i lag med en annen kamerat av meg. Og etter det så har jeg hatt litt kontakt med han, men de senere årene hadde mye kontakt med han. Hva var det du ville ha når du bestilte disse høyttalerne her? Jeg har Auditon i Magic, og så var jeg hjemme til Geir og hørte på noe Q10 ribbon som han laget. De har 4 sånne element og en bånddiskant. Og da hørte jeg noe som var litt mer oppløst, detaljert, som jeg falt i smak da. Og da tenkte jeg at om man kunne lage noe tilsvarende, men i samme size som basstårnene jeg hadde den gangen. Da har jeg Auditon Impetus basstårn. Og da gikk han i gang med prosjektet her, og etter 6 måneder så har jeg dem i stua. Og selvfølgelig det Auditon også forsterker. Ja, Auditon 1,8 signatur mono. Så den her leverer 700 watt i 8 ohm, 1360 watt i 4 ohm. Og de høyttalerne her ligger på mellom 4 og 5 ohm. Så du har bra med power på de her også. Hvorfor det så viktig med nok watt? Ja, du må ha kontroll på elementene og sånn, og hvis du ikke spiller så høyt, så hører du også med en gang at du har mer dynamikk i anlegget med en stor forsterker. Så egentlig viktigere å ha mye watt når du spiller lavt enn når du spiller høyt? Ja, du kan kanskje si det. Og Auditon strømrens, selvfølgelig. Eller Audio Insight. Det Audio Insight, da, men du kan jo si det sånn at det jo samme. Det Geir Fredriksson som lager det der også. 2 Audio Insight Isovolt 3K, en på hver side. Og en del Isotec strømfilter da. Her har du det som kona ikke har lyst til å styre med når du på tur. Ja, hun vel litt redd for å kanskje ødelegge pick-up og sånn, kom borti og knekke nåla. Ja, det en Avid Acutus Dark med akustisk signatur 7000 Neo tonearm og en Vandenhul Colibri Grand Q pick-up. Og så har du da Ria fra Avid også. Strømforsyninger og selve Riaen. Og det her jo power supply til motoren til selve spilleren. DA-konverter og CD-spiller, det sjeldne saker. Og ikke minst dyre saker. Det verdt det, MSB? Du har kanskje klart det med et annet drivverk, men selve konverteren og det oppbyggingen her, og den preampen som innbygd her, det analog preamp i konverteren da, som jeg bruker, og det analog inngang for platespiller og alt mulig, så jeg synes det verdt det, men kanskje drivverket kunne vært kjøpt noe så billigere, for jeg bruker faktisk mest platespiller. Akustikk også viktig, og bak her så har du diffusjon. Diffusjon, ja. Det det. Hvordan merker du forskjell med å bearbeide rommet? Ja, du kan jo spille høyere før at det begynner å skrike i ørene og blir gjenklang og sånne greier. Så det stor forskjell på. Her det også bilder som demper? Ja, alt demping der også, og alle bildene. Og du har noe som heter DAAD, som fra et italiensk firma. Og det litt spesielt. Ja, nå bruker jeg dem som diffusjon, de her også, men du kan vri dem. Så de absorberer musikken, altså lyden i rommet. Så du kan bruke dem 2 veier. De største her jeg har i hjørnene, de skal dempe ned til ca. 70 Hz. Og da mye gjort. Selv om mange tenker at ja, men vi må jo dempe helt ned, ja. Så mye gjort da. Ja, det det. Selvfølgelig har du kjøpt større bassfeller og sånne greier og hivet, men det visste du også da. Du skal nå bo her også. Du trenger ikke mer utstyr enn det nå her? Nei, jeg tror vi hadde nok. Det ikke plass for så mye mer. Og en lege, jeg tror han har nådd toppnådd for han da. Dette veldig bra anlegg, det her. Hvordan låt dette anlegget? Jeg bare tenkte med en gang, kan ikke jeg også få sånne høyttalere som dette? For de spiller jo mye riktigere enn de høyttalerne jeg har hjemme. Så det var misunnelse fra første øyeblikk. Detaljnivået, luftigheten, hvordan instrumentene hadde en eksplosjonsartet dynamikk, samtidig som de låt helt naturlig.
Bassen i systemet helt flatt. Ikke noe heving i det hele tatt. Det sjelden kost når det gjelder høyttalere. Det betyr at for eksempel Donald Fagans trommer låter litt pappaktig. Men Odd Harry kan jo ikke noe for hvordan godeste Donald Fagan har giddet å spille inn trommene sine. Det jo ikke hans skyld. Og likevel, selv om opptaket ble spinkelt, så det jo faktisk sånn at det var godt å høre på allikevel. Og at det ikke ga noe lyttetrøtthet. Og det synes jeg veldig, veldig overraskende. Det ser ut som en vanlig stue, men det gjort ekstremt mye med rommet likevel. På en fin måte med bilder og slike ting. Som har gjort at man har tørket opp bassen. Man har ikke de problemene. Så jeg tenker at du får ikke bedre lyd i en stue enn dette her. Jeg skulle vært her hele kvelden og hørt på musikk, men dessverre, nå går flyet. Jeg må dra fra Brønnøysund. Ha det bra, husk å abonnere og trykk like!